Rekruttene våre tapte 11-0 mot Arendal i går. Det er vel ikke noe vi ønsker å være bekjent av? Nei, og det er jo et resultat som er flaut. Så jeg tror vi må prøve å forklare litt om det her med antlagene. Det er jo sånn at når vi reiser til Arendal i går, så reiser en tropp som er veldig ung. Og vi har nok undervurdert at 16-åringer, det blir tøft i Andersson. Altså, Andersson holder et bra nivå. Og det er bare tre unge gutter med fra Asdal, og det er ikke nærheten å holde. Så tøft er andre divisjon, og det er jo kanskje overvurdert juniorene våre litt. Det er en generasjonsskifte på gang på juniorlaget, så der er det 15-16-åringer, det er ikke 18-19-åringer, og det gjør at vi ryker så mye. Så er det jo dette her med urettferdighet og rettferdighet. Det er jo ikke noe rettferdig å vinne 500 kampen før, og så taper en etter, og vi kommer sikkert til å ha et godt lag igjen mot Brattvåg, så annet lag i divisjonssystemet er et problem for lagene. Det vil bli urettferdigheter, og det er bare å være ærlig på. Det er flere grunner til det. En av grunnene er at vi må tenke på A-laget først. Nå har vi tøft kampprogram, vi har litt småtteri, vi har litt skader og sykdom og så videre, som gjør at Rosenborg-kampen er viktigst. Så preger det annet laget. Så vil det være at vi har mange landslagsspillere i perioder, som gjør at de er på landslagsoppdrag. Når annet laget må spille, så får vi et klart svakere lag, som vil prege resultater, som man har sett i mange år. Og det vil også være lag i Andersson som ikke vil spille når det passer best for Vålerenga 2 å spille, som gjør også at laget blir svakere. Så det er komplisert med annet laget i divisjonssystemet, og det gjør at det blir veldig urettferdig laguttak. Og det er full forståelse for at det er urettferdig for lag som slåss i toppen og bånd, som ikke andre lag ser. Hvordan synes du ser systemet i andre divisjon det der? Hvis du skal få det så rettferdig som mulig, jeg tror aldri du får det helt rettferdig. Fordi at A-laget med prioriteres først, da skal du ha et ekstremt sterkt juniorlag. Og det er ikke så enkelt. Det ser du jo på de andre elitserielagene. Men det viktigste er at annet laget får spille dagen etter A-laget. Punkt 2 er at når du har mange på landslag som ofte spiller på landslaget, så må du få utsatt kampene og få flyttet dem, så du får spilt når du har tilgjengelighet med spillere. Da vil du også få et mer stabilt lag. Og det siste er, som jeg var inne på, at serieoppsettet må være sånn at annet lagene har muligheten til å stille et mer toppalag.